Også andre land lykkes i det samme. Altså hvis man lykkes i Parisavtalen, vil det da være marked for norsk olje? Og mange mener nei, og det er ganske solide utredninger om hvordan oljeprisen vil se ut hvis man lykkes i dette grønne skiftet. Og da kan man stille spørsmålet, er det klokt? Er det økonomisk klokt å drive med dette? Og er det økonomisk klokt av staten Norge å hive alle sine egg i samme kurv? Vi har jo da ikke bare det vi driver med i letevirksomheten, men vi har også Statoil, og vi har ikke minst oljefondets investeringer i oljesektoren. Jo omfattende og svimlende tall som her skjer. Er det riktig å satse på denne måten? Og her møter vi også et litt morsomt tankekors, for når vi går norske myndigheter på klingen og sier at dette må vi ikke drive med, så sier de, ja, men det er ikke vi som igangsetter oljevirksomhet, det er selvfølgelig oljeselskapene, de som vurderer dette. Men så sier oljeselskapene, ja, det er greit nok, men det gjør vi fordi at norske skattebetalere refunderer oss 78% av våre letekostnader. Så egentlig ligger gulvet da i en ordning som vi norske skattebetalere har etablert, og da skyver alle på hverandre. Så mitt hovedpoeng er at en nettverksorganisasjon som Concern Students har både interne og eksterne oppgaver. En intern oppgave er selvfølgelig å bygge sin egen kompetanse, og den eksterne er å formidle denne kompetansen til samfunnet. Og i dette eksterne perspektivet så er det da viktig å forstå hvor og hvordan denne kampen for klima pågår. Og ut fra min analyse så bruker man dette grønne skiftet som litt kamuflasje. For det er ikke mulig på den ene siden å si at vi er for det grønne skiftet, og på den andre siden si at vi støtter regjeringen Solberg i dens oljepolitikk. Det lar seg ikke forene. Og denne retorikken som man da møter fra oljeindustrien nå, og vi ser jo alle at her er det åpenbart en offensiv ute og går. Vi har Kjøtt Pedersen som opererer, vi har en ny olje- og energiminister som opererer. Her mener jeg det må komme motdebattanter, og jeg tror at dere har en veldig viktig funksjon som engasjerte studenter og med betydelig kunnskap om disse spørsmålene. Så jeg slutter med å si, vi er inne i krevende tider, mye vil skje, men som representanter for neste generasjon, så har dere en viktig kritisk oppgave, og dere har en ytringsfrihet, og dere bør bruke det. Takk for oppmerksomheten. Tusen takk. Du skal vente litt på å få gave, fordi vi beholder deg litt til. Jeg minner om at vi tar en felles spørsmålsrunde etterpå, når det andre innlegget her.